ingenting å gi. Han kan ikke sove bort dagen heller, så han bare lager seg kaffe. Varme bare opp det, ikke takk i går. Ikke lage en ny, det får funke. Da jeg på dag 3 av det her bloggeprosjektet, det tredje dagen. Og jeg tenker allerede, hvordan skal jeg klare å fylle de neste 27 dagene uten at det blir det samme igjen? Samtidig er jo livet vårt mye av det samme, så vi får se. Jeg får utfordre meg. Det er vel ikke til å komme unna når man begynner å nærme seg 40, så er det ikke kan. Ta vare på hunden sin. Det hundtipset er å bruke solfaktor i 20 år. Takk for det, dere som blir dere om her. C-vitamin først, og så A-gram, og B-gram, og så selvfølgelig solfaktor. Selv om det er overskyet ute, i hvert fall det jeg har lært. Så, I'm sticking to it. Litt tilbake til det jeg tenkte på i sted, så tror jeg at mye av de prosessene vi står i handler mye om å ha tillit til at ting vil lukke opp når vi trenger det. Selv om vi ikke alltid kan se hele veien foran oss. For så er det jo faktisk ganske kult. At vi ikke kan se alt, og at vi ikke egentlig evner å, ja, for vi vil hele tiden begrense oss selv på hva vi kan få til, og hvordan ting skal se ut, og vi begrenser en hel prosess ved å sette skylapper på. Vi hindrer det med at den får en prosess for utfolde seg naturlig. Det er sagt, det krever det som kan være aller vanskeligst for oss, og det er jo tiltro til at alt bare vil ordne seg, på et eller annet vis. Hva skjer når man har gått ren fra dagen før? Da blir det frokost. Do what I say, not as I do. Mm-hmm. Ok, jeg starter nå. Nei. Skal du starte hver gang, eller burde du starte? Hvilken tid skal du starte? Skulle hattes ikke hørte hva du sa. Hei, Donna. Hei. Åh. Du er så fin. Jeg skal... Oi, jeg skal ikke sette stolen på. Det har vært en bra slutt på den redigeringen den dagen, men vi bare var hos et vennepar i dag og spilte et eller annet spill jeg ikke vet navnet på. Og lagde burger og koset oss. Kjæresten sitter og ser på film, og jeg tok meg med og drakker mine i senga fordi det er helt kjørt. Eggløsning herfra til helvete om jeg kan si det sånn. Jeg bruker alltid å ta meg med bøkene mine i senga for å liksom bare planlegge hva jeg skal gjøre neste dag. For hvis ikke jeg planlegger dagen i forveien, så er det veldig lite som blir gjort, fordi jeg begynner bare å surre i stedet. Så jeg trenger litt struktur på akkurat den biten der. Og selv om det er ferie, så har jeg ting som må gjøres. Og jeg har barnefri i en halv dag til, så det er bare å prøve å være effektiv. Så her er denne boka her, hvor jeg bare skriver ned mål, ting jeg drømmer om. Det handler om å minne seg selv på man skal, hvor det man vil, hva man har lyst til å gjøre. Jeg har i hvert fall stor tro på at vi kan skape mye av det livet vi selv ønsker. Hvis vi bestemmer oss for det, og hvis vi stadig minner oss selv på hvor det vi skal, eller så fort å bli distrahert i en verden som krever at vi konstant bare skal prøve å holde hodet over vannet. Det er noe der. Vi blir tatt veldig vekk fra vår essens på mange måter, jeg føler. Jeg trenger meg personlig, jeg trenger å minne meg selv hele tiden på større bilder. Da var vi ferdig med dag 3. Takk for at du følger med. Så ses vi i morgen.